Gjendesheim det beste utgangspunktet for å gå på Surtningssue. Kjøretur fra Oslo tar ca. 3 timer og 50 minutter og 257 kilometer. Man tar fergen fra Gjendesheim og inn til Memurubu og går på sti opp via Raudhamrane. Det tar ca. 4 timer og 45 minutter og 9 kilometer. Yes, Ali, da vi klar for tur. Klokka hvor mye? 06.25? Ja. Båten går klokka 07, så vi begynner faktisk å få dårlig tid. Men alle har vært oppe I en time allerede. Ja, halvann. Og jeg har vært oppe I 20 minutter. Så det blir spennende. Yes. Da har vi fått parkert, alle har fått på seg sko, vi har smørt mat. Ja. Burde det gå bra der? Det burde gå. Ja. Klokka 06.45. Shuttlebuss må vi bare hive oss på og komme oss bort. Båten går 07. Er du fornøyd med de nye brillene? Sinnssykt. Neida. Du ser utrolig fet ut. Jeg må pusse dem. C-merket. C-merket, det nice. Faktisk. Nå vi rett underkant av Raudhamran. Så nå skal vi gå på venstre side bortover her. Før du bikker ned opp til Surtningssue. Yes, 1810 vi på nå, Ali. Toppen av Surtningssue 2368. Alle sitter og nyter et herremåltid. Bønner. Og jeg har faktisk fått en tilsvarende. Det Sosan som har kjøpt det? Jeg kan love å si at den var utrolig god. På returen tok vi stien rett ned I Memurudalen mot Memurubu. Den turen 13 kilometer og tar ca. 4 timer.
Da vi på vei ned brattskråninga, ned fra Surtningssue. Og vi på 2031 meter nå, da.